Du sikkert allerede kjent med at arbeidsflyter og prosesser viktige for lønnsomheten på gården din. Men hvor mye kan du egentlig tjene på å gjøre arbeidet mer effektivt? Vi på Datavekst vil hjelpe deg til å bli en bedre og mer lønnsom gårdbruker. Vi måler med satellittbilder og sensorer i den voksende avling, og sammen med jordprøver og loggføring fra dine maskiner vil vi lære mer om variasjon på dine forskjellige felt, slik at du vil få de beste resultatene utifra din innsats. Dessuten kan du raskt og enkelt dele informasjonen med dine kolleger og rådgivere. Du trenger ikke å holde styr på alle disse notatene i førerhuset. Med våre løsninger kan du nå ha full kontroll over hele gården din direkte på feltet. Du kan for eksempel registrere såing, gjødsling eller sprøyting direkte til mobiltelefonen din. Og du vil aldri trenge å bekymre deg for at noe vil bli tapt da all informasjon hele tiden blir lagret i nettskyen. Vi vil hjelpe deg med å finne den beste løsningen som passer deg, din gård og kjøretøyet ditt best. Uansett om du driver en liten eller stor virksomhet. Best av alt at vi med deg hele veien. Fra å hjelpe deg med å håndtere og dokumentere data, eller finne den beste tekniske løsningen for deg og din gård, til å komme i gang på feltet og svare på alle dine spørsmål. Øk effektiviteten din, spar drivstoff og innsatsvarer gjennom å få en bedre beslutningsstøtte og ny teknologi. Bli en bedre og mer lønnsom bonde i dag. Besøk vår hjemmeside www.datavakst.no eller ring oss på +46 514 650 200, så vil vi fortelle deg mer om hvordan vi kan hjelpe deg.